Hei, og velkommen til Girl Kevins julekalender. I dag er det 5. desember, og vi åpner luke nummer 4 i Skapats julekalender. Og dette er hjørnedeis. Hjørnedeis, så fint. Det her er en sånn type deis som jeg antagelig ikke hadde kjøpt på egen hånd, fordi at jeg vet ikke, egentlig aldri har tenkt på at jeg hadde hatt behov for det. Og det er det som er så fint med sånn kalender, fordi at da får man ting man ikke har tenkt på. Og så kan man bli litt inspirert, og så lager man nye ting. Gå litt ut av komfortzonen, liksom. Det var morsomt. Alt er morsomt i en julekalender. Ses vi i morgen.